Første spørsmål. Hva skjer dersom tiltakene som innføres fra i dag ikke viser seg å ha ønsket effekt? Hva ser helsemyndighetene som neste steg? Ja, du kan si, nå er det jo veldig kraftige tiltak som er iverksatt nå for en 14-dagers periode. Og det er jo for å forsøke å snu disse pilene som egentlig peker oppover i veldig mange kommuner. Og bakgrunnen for det er jo at det nå i 3 uker har steget jevnt og trutt. Vi hadde en ny smitterekord på lille nyttårsaften. Og dette R-tallet som forteller hvor mange en person smitter videre, er beregnet nå til å være 1,3. Og det er en situasjon som tar oss ut i et stort uføre hvis ikke vi får snudd smittetrenden. Så disse tiltakene som kommer nå, som en ganske kraftig pakke som rammer veldig mange, det er ment å skulle snu smitten nå i løpet av et par ukers tid. Og så vil man vurdere da midtveis i måneden hvordan effekten av tiltakene har vært. Og det som er viktig å si også, det er at de aller viktigste tiltakene er de kommunale fortsatt. Det er de tiltakene rundt de smitteutbruddene som faktisk finner sted, med testing og smittesporing og lokale tiltak. Men nasjonalt nå så har man sett seg nødt til å begrense hvor mange som samles, for eksempel på arrangementer og forsamlinger av ulik type. Begrense det mest mulig nå i en 14-dagers periode. Sånn jeg forstod spørsmålet, Espen, så er det da det den personen jeg vil vite er om disse tiltakene da ikke gir adekvat effekt. Hva er eventuelt neste korsvei når det kommer til tiltak? Ja, det kommer da litt an på den evalueringen midtveis i måneden på hvor smitten faktisk da er. Hvis smitten da er lokalisert til fortsatt de store befolkningsrike kommunene, så er det enda kraftigere tiltak i de kommunene som vil være nødvendige. Hvis vi skulle ha en generell smittespredning i hele samfunnet, så vil det være nødvendig kanskje å justere på de nasjonale tiltakene. Så det vet vi ikke før vi kommer i den situasjonen. Men det som gjør oss litt bekymret er jo også når vi ser utenfor landets grenser, så ser vi at alle land i Europa strever veldig nå. Det setter smitterekorder i alle land. Helsevesenet sliter i veldig mange land. Og dette nye muterte viruset begynner å spre seg og står allerede for en ganske stor del av smittetilfellene i Storbritannia. Så alle disse tingene gjør at det er veldig vanskelig å gå inn i en årstid hvor man er mye innendørs, sånn som man er nå i januar. Og da er det viktig å hele tiden finne de beste tiltakene som treffer der hvor smitten er, men som ikke rammer uheldig i større grad enn nødvendig i resten av samfunnet. Så det er en vanskelig balansegang, og det er derfor jeg ikke kan si noe mer nøyaktig før vi ser midtveis i januar hvordan smittetallene er og hvordan situasjonen faktisk er i Norge. Ja, det passer jo bra at du nevner dette med Storbritannia, for nå er det jo også en koronavariant fra Sør-Afrika som antas å være enda mer smittsom enn denne i denne britiske koronamutasjonen. Den sprer seg nå i Storbritannia, og det uttrykker den britiske helseministeren Matt Hancock stor bekymring over. Hva vet vi om denne nye mutasjonen som kommer fra Sør-Afrika? Ja, det vi vet er at det er ikke en helt ny mutasjon, man har vært klar over den en god stund. Og det er en serie av mutasjoner, altså en serie av genetiske endringer, som gjør at dette overflateproteinet, disse taggene som stikker opp fra viruset, at de endrer seg litt. Og da fester de seg lettere til cellene i kroppen din, og dermed medfører at det blir mer smittsomt, rett og slett. Altså det er større sjanse for at viruset faktisk klarer å infisere deg hvis det kommer inn i nesa di, for eksempel. Og allerede nå så har jo denne nye varianten i Sør-Afrika gitt store problemer i Sør-Afrika. Det har vært et stort antall innleggelser blant annet på sykehus, men den har ikke spredt seg like mye til resten av verden som det britiske varianten har gjort. Men vi må være forberedt på at begge disse variantene kan dukke opp også hos oss, og vi må være forberedt på at andre varianter kan dukke opp, og derfor så gjør Folkehelseinstituttet mye analyser nå, hvor de ved positive virusprøver går inn og ser på hva slags type virus er det nå, er det en av disse variantene. Og foreløpig så har vi funnet 19 tilfeller av det britiske muterte viruset i Norge, og man har ikke funnet noen tilfeller av det sørafrikanske ennå, men man følger veldig nøye med på det. Så tar vi et leserspørsmål som kom inn her. Jarle lurer på, kan dere finne ut om barn
fra samme kohort slash klasse kan besøke hverandre hjemme de neste 14 dagene. Gjensidig barnepass er viktig for mange familier for å få tidskabalen til å gå opp. Ja, det ble sagt på pressekonferansen i går at barn i samme kohort, og da snakker vi om barneskoler og barnehager for eksempel, de kan fortsatt leke med hverandre. De er jo også sammen på dagtid. Og så kan det være annerledes i enkelte kommuner i Norge, hvor det er høyt smittepress, hvis det er utbrudd på skoler for eksempel, og man går til rødt nivå på barnehager og skoler i den kommunen, så vil det være ekstra tiltak der. Men utgangspunktet er at barn som er i samme kohort kan leke sammen også på fritiden. Det er ikke noen stor endring som er gjennomført på det nå. Så lurer Thea på her, hvorfor har Norge satt 2000 vaksiner, mens i Danmark, hvor de fikk vaksine samtidig som Norge, har de vaksinert 40.000? Utropstegn, utropstegn, utropstegn. Ja, dette er jo en del av den vaksinasjonsprogrammet som Folkehelseinstituttet koordinerer, og som bygger på at alle kommuner i Norge skal vaksinere. Og da kommer det jo en liten forsmak, altså en liten ekstra leveranse av vaksiner nå i romjula, som gjorde at man kunne begynne så vidt å vaksinere litt i Oslo og noen kommuner på Østlandet. Men den store innsatsen starter jo denne uka i hele landet, når vi får distribuert vaksiner til alle kommuner i Norge. Og det kommer ganske mange doser hver uke nå. Vi har fått informasjon fra FHI om at det kan komme rundt 40 000 doser per uke. Og disse dosene vil jo bli brukt i alle kommuner i Norge ut fra denne prioriterte listen med hvem som skal få først. Så om en uke eller to så er det ikke sikkert at vi ligger bak Danmark. Sannsynligvis ligger vi likt. Det er i hvert fall det systemet som er i Europa nå. At alle land skal få like mye vaksiner per uke. Og da vil man kunne vaksinere omtrent de samme gruppene av mennesker, de samme risikogruppene, parallelt i de fleste europeiske land. Det blir spennende å se i ukene som kommer, Espen. Jeg har et nytt spørsmål her. FHI meldte sist onsdag om 3108 påviste smittetilfeller i uke 52. Dette er en økning på 6% sammenlignet med uke 51, da det ble meldt 2934 tilfeller. Samtidig var det nedgang i antall testede på 26% siste uke, etter en nedgang i andel positive blant de testede fra uke 47 til uke 51, økte andel positive fra 2% i uke 51 til 2,9% i uke 52. Hvordan ser du på kombinasjonen av flere påviste smittetilfeller, kraftig nedgang i antall testede og markant økning i positivandelen? Nei, dette er jo noe av det vi er veldig klare over, som føyer seg inn i dette bildet vi har sett de siste tre ukene, om at vi har en økende smittetrend i mange norske kommuner. Sannsynligvis mellom 40 og 50 kommuner i Norge nå har hatt økende smitte de siste to ukene sett under ett. Og da ser vi at antallet som tester positivt per uke øker, og det har det gjort de siste ukene. Og så ser vi at selv om færre tester seg, sånn som i romjula, så er det en stor andel av de som faktisk tester seg som er positive. Og den andelen den øker. Så alle disse tingene er med på å fortelle oss at vi har ikke smittesituasjonen under kontroll. Det går ikke nedover lenger, sånn som det gjorde fram til midten av desember. Det går faktisk oppover. Og når da dette R-tallet, som forteller hvor mange en person smitter videre, når det har steget til 1,3, så vet vi at det vil bare fortsette å stige, og det vil stige raskere og raskere uke for uke, hvis ikke vi får gjort noe med det. Og det er jo grunnen til disse tiltakene som ble lansert i går, at man skal nå med en kraftinnsats prøve å snu denne smittetrenden og få pilene til å peke nedover igjen. Og grunnen til at det er viktig, det er at hvis kommunene nå skal vaksinere, sånn som vi nettopp snakket om, veldig mange mennesker, så er det ekstremt krevende for en kommune både å skulle vaksinere mange mennesker og skulle drive smittesporing av kanskje flere smitteutbrudd i kommunen sin samtidig. Det kan bli en umulig oppgave hvis smitten bare øker og øker, og derfor så er det så viktig å få disse smittetallene ned nå. Det er et oppfølgingsspørsmål her også. Hvor mye verre enn det påviste kan den faktiske smittesituasjonen være, altså mørketallene? Ja, det er jo også et veldig godt spørsmål. Vi vet ikke helt. FHI har anslått at vi kanskje fanger opp under halvparten av de som faktisk er smittet i Norge. Men det vet vi ikke helt nøyaktig. Men det vi vet er at når dette R-tallet stiger og flere tester positivt, så stiger antagelig også mørketallene.
Og det er på en måte litt sånn dobbelt uheldig, fordi da får du egentlig to parallelle løp hvor begge gruppene stiger, hvis man skal se sånn på det. Og det bidrar nok til det vi har sett i mange land, at når det først begynner å stige, så mister man etter hvert kontrollen. Da klarer man ikke å teste og smittespore alle lenger, og så har man mer generell smittespredning i hele samfunnet. Og det er en veldig uheldig situasjon å komme i, og det er jo også igjen noe av grunnen til disse tiltakene nå som er satt i verk for 14 dager i første omgang.